Hei, folkens, så er vi tilbake til helt ny episode av Mrs. Norris. I dag er første episode av julekalenderen. Vi filmer dette i vårt kontor. Og det er chill, og så vil vi si tusen takk til Gjerre Handelslag og Gjerre Spar, som har sponset oss med alle julekalendervarene. Og så vil vi si en stor takk til Geir, som har sponset oss med juletre. Nå i dag så vet vi ikke hva challengen kommer til å være. Så det kommer til å overraske seg for oss og for dere. Så det som skjer da, er at jeg kommer til å få et pling på telefonen min. At... Det var ikke det plinget. Da er vi veldig spent, så da bare venter vi på et pling fra kameramannen som står bak. Så du skal få velge challengen i dag. Spise to chili hver. Første mat å drikke. Hvorfor cola? Igjen. Vi skal... Fy faen! Jeg ser hva du har gjort! Du har fylt den opp! Ja. Men tabasco. Det var første mann, og meldingen startet her. Klar? Rukker du det? Jeg ser buden av etiketten, folkens. Det var én! Nei, det var verre! Det er verste jeg har gjort! Det var verre enn forrige. Hvordan kan vi drikke det her? Du kan ikke. Hjelp det der. Ok, til toppen av etiketten. Måns leder, kom igjen! Det heter ikke. Det er verste kjærskjort. Nesten Måns! Det er tabasco! Ja, Måns vann. Det er at vi har kjøpt 24 slagsråd. Og skal åpne en av de. Og vi kan åpne hver dag. Sånn at vi vinner 1 000 000 kroner. Vi har 25 kroner på første lån. Vi har 25 kroner på første flakslån. Kjempebra. Du spiste ikke andre chilien, du? Nei. Så jeg vant egentlig. Jeg klarte det. Skal gi ned til Sebe. Sebe. 1-0 Sebe. Ok, Ja, vi vant 25 kroner på første flakslag. Vi skal åpne en hver dag 24. desember, og morgen er andre episode av det andre desember. Så gru deg til den! Altså, yes, hva sier vi? God jul. Ha det bra. Ha det. Hva gøy med her!